går forbi Satran. Bom fra Hellebust før. På Tjur Dybberg så trekker den ned, så blir det en unøyaktig passning. Satran plukker den opp. God finta og driver hardt. Satran. Ja, pen passning av Mjøs til Dybberg som ruller godt. Lang trea fra Stian Mjøs. Kimle stjeler ballen. Ja, godt løpt inn av Kristoffer Satran. 85 poeng nå, landslagspointkarden. Nesten stiler fra Bæren. Tøft skudd av Vikernes. Prøver dere å få en rask avslutning nå, Bærum, for å få en 2-for-1. Det var et ganske dårlig skudd. Men god retur av Bergseng, som Vikernes tar egen retur. Så er sterk layup av Kristoffer Satran. Satran bommet til skuddet. Vanskelig spill, men ender opp i Greve sine hender som satt. Heldigvis godt forsvar av Akil. Og så er det til slutt Fivestad som kan dra ned den returen. Satran går hardt mot Korgen. Pent gjort. Kleivdal. To poeng av det der. Han stod på, hadde venstre foten sitt på streken. Andre feil til Magne Fivestad. Liten bønder igjen fra Stian Mjøs. Det er Silkemy. Fivestad med sine første poeng. Ball beveger seg fort og godt mellom varmspillerne. Igjen er det litt slappent ballbehandling. Se på et forsøk, Morten Osland setter den. God screen av Magne Fivestad. Igjen delikat Morten Osland. Pent igjen av Stian Mjøs. Glir igjennom feltet. Denne gangen er det venstre hånd han avslutter med. Så er det Reidar Greve som tar ansvar selv og går. Stjeles den av Fivestad, så først ut som det var et kjempehull i forsvaret. Til Gunnle. Bra gjort av Fivestad. Først gjelder det en sterk hoppskudd. Sterk fade away. Bergseng setter den treeren, retur av straffen. Får hele Bærum opp i luften og setter en topoenger. Lagene i det de er i gang med nevnte Reidar Greve med ball. Magne Fivestad var sterk med Korgen. Dybberg som bommer skuddet og Gimle kan ta med seg returen. Satre med trepoengsforsøk. Setter den. Så blir det fullstendig åpning i Gimle-forsvaret. Fivestad sterk under laget. Dybberg til Bolt som kan dunke i to poeng. Rakleberg setter en trea. Ja.
sekunder igjen på skuddklokken for Gimle da. To poeng på pent gjort av Borg. Akil setter treeren på hjørnet. Denne gangen, og de greier til å trekke ned returen Gimle også. Skuddklokken på vei til å gå ut i det Borg går mot Skoga. Så det Osland går pent igjennom. Kvever går hardt mot Torge lenger. 15 sekunder igjen nå av perioden. Bergseng setter den treeren også. Godt forsvar og Gimle kan overta. Morten Osland fortsetter som han gjorde. Og bruker kroppen. Søker der med en fadeaway og uten å lykkes. 8 minutter og 40 sekunder igjen av kampen. 10 poeng mellom lagene. Altså, det er pent spill av Osland. Det er rått. Måste kommer halvvis for Gimle. Rampen var inn og hjelper. Så er det Stian Mjøs. Så ut som det var et skritt. Det var to for mye da på Mjøs. To poeng der for jeg starter av Sætren da. Og til slutt han har ball. Akil. Sætren.